om at det her at døma. Jesus sier i Johannes, hva det kapitel 6 eller 6, vers 3 og 32 her aloi. Du kan finne det. Døm ikke etter utkjøntene, men døm rettvisan døm. Døm ikke samsvarende vi utkjøntene, ikke så som det ser ut for egen utdatil, men døm rettvisan døm. Ta i du dømer. Lät det så være rett. Til det rett, har du sagt sannløygan, så det sannløygen sjálvur som dømer, og så kan det ikke rekast atter. Så kan det ikke rekast atter, varst du. Så du sagt satt, så det sannløygen sjálvur som dømer, og ta det sorst. Ta blir det så sorst. Ta det folk får ilt og for å si, ikke døma, og det akkurat som det øyneste bøy til överhuvud kom i tankar om til at du skal ikke døma. Den til skriva, hadde de så lyset her i sin sammanheng. Det sier Jesus i Matteus, det 5 eller 6? Her, døme ikke, at tid ikke være dømt. Du vet jo døme, tid døma skulle de selv være dømter. Men så får han bøyna veien og fortsettelse av tog, at hos om at hvor sørst du fløysene i eierne av brøvertøynen og varnast ikke bjalkan ut til negne eia. Det jo sambandet vi døma. Han sier så, takk fyrst bjalkan ur til egne eia, fyrir at du skal sutja klarligane at takka fløysene ut ur eia brøvertøyns, som kvært, rett og på han. At fjerna hans feil. Og hvis du skal fjerna feiler, så måste du kunna seta åra av det. Og så må det ikke bare være en taumur påstandur, det må være satt, som du sier. Skil du? Og dette at takka bjalkan ur sin egen eia, det å rutta opp tja seg sjálvun fyrst. Tann som gjer det, hev du av sånn gjørst det, det rønt og i tøynen påsa, så du kompetentur til å si hatt og hatt ikke rett. Og alt å døma, at andre å døma om. Jesus noktar ikke å døma. Han noktar okkon å døma euratvusan døm, eusannan døm. Og han noktar tøymen å døma som heva sama feil sjálve. Dømer du, så skal du døma rettvusan døm. Og han som dømer, han må heva rydda opp tja seg sjálven fyrst. Tog at det ein som ödvita, han feilar det sama, så vi det ikke. Men det ein som hever rydda opp tja seg sjálven, og som tåsar om virkifter, og sier sannleggan om det, og at vita til at han sækleis ut som han tåsar om, så via det øyla negv, ta rattvise og røgnløyge at han fyrer. Ta via det nekka. Ta det nastan som om det kunne være gods dømer sjálfur, og ta i god dømer. Ta dømer han rattvist. Det sier Abraham om god og vi herrarna. Skulle dømer i allra gjerraren ikke dømt rett? Sjálvande dømer han rett. Han dømer rettvist. Han viar alt, og til alt tidsi hatt fyrir. Han kjenner alt til fullnar, han kjenner alt til bonds. Han dømer rettvist. Det det som Jesus sier. Døme ikke etter utkjøntene, men døme rettvisan døm. Så tid som bare sier ikke døme, det tog at det å kasta skiten inn av båten, og det tåler ikke det sannløsning vil sagtur, til at verda røntja dikkun, og til hørdu ein sia sannlegan om hatt. Så det bare sagt, ja, pura rett, godt at de sier det. Til sannløsning og røgnløsning og høylaløsning skal visast, han skal siast, såleis at folk suttja og vita hva rønt, hva skite, hva rett, hva ikke rett,
Hva høylagt, hva vanhøylagt. Hva sint, og hva ikke sint. Hvis det blir borster, så gjør alt onka mening. Til lykka bort som alt det som tås om at man skal fjerna launa, ikke tås om launa til tutsi bøyene. Fjerna launa, og tåsar aldri nummanna, nevner han ikke, teker han av borster og roknestikken hun, så gjør nøyen onka mening heldur. Tøy at, ta nyttar han ikke tås om nøye som fyrirgjøving fyrir sint, utan til at sint fyrst sint. Hvis sint ikke kan være sint, hvis du fjernar launa, så det ikke sint. Så gjør alt tås om nøye onka mening. At det honker saman, alt honker saman. Ikke det at det honker ikke saman, det skal ikke være skilt sunt og øynafyr, men tar man tåser om tingene, så må svart være svart og kvitt være kvitt, og så videre. Annars alt bare grått. Og til det tja dagsens greithøtten alt grått, ikke nekka. Vårt du til at her er skilja, Vårt hva det kommer fra? Okkar år skilja. Det skilja suntur, skilja skilja du til sutja, ja hatta hatta mesjer hatta, og hatta mesjer hatta, til grøya fløtjena. Så sånn at du sørst tingene skild. Ta skilja du. Takk nu skil, kom. Amen. Jeg skal vi hefta eller skriva alle disse versene jeg har nevnt her under som videoen her og under teksten i heimasyn. Men hegg. Og et annet også til ta i Guds år, sier, grått og lærer og sier okkur Guds mening om å ting. Hva og i Mosebøkene stender imist at det skulle ikke gjøre hett og hetta, ikke ete hatt og hatta, det tikkun anstikt. Men så sier Herren i nøkron føren, det skulle ikke gjøre hett og hetta, det mer anstikt. Det monera. Her middelen til at meavur skal ikke ligge ved manne. Meavur skal ikke fære sang ved manne. Som Bibelen kallar for sodomi. Til å lære Gamla testamentet klart, de tingene som herran og anstikt, og herran og anstikt i Gamla testamentet og nudja. Ta du så hikker du på 4 Korint 6 nudja, så sier herrans år, Guds år til, hver jeg ikke skulle arva kongadom Guds, til og akkurat det. Akkurat det som gjør det her. Så at han som sier det, han sier Guds mening, og Gud sier ikke 8000 år og noe annet å døme deg. Det som han har sagt, det kommer han å si og standa vi og døme deg. Det som kommer å døme til å efter deg til å være Guds år. Jesus sier det i Matteus 12, 24-48, at om en kvar ikke tekker vi året om munnen, dømer han ikke, men det som kommer å døme han til å være året som jeg har talt, det skal døme han efter deg. Og efter det er det Guds år som kommer å døme. Og Guds år sier okkur til at han som teker med Jesus, og frelstor, vaskar hans blaue, her okkara dømur færen ivra Jesus. Han dømt fyrir okkur, han dømt fyrir meg, jeg har tidsi med frelsene. Men han som ikke teker med tog, han vil dømt sjálfur fyrir sin egnu synd, tog Guds vrøye vil verandi ånden, Johannes 3:36. Han som tror av han, tror av Jesus, han fyrirgjeven rett og kjørdur, han som ikke tror honom. Her vil synden og Guds vrøye vil verandi av honom. Så alvorlig til at det at det pura grått. Så at han som sier og talar Guds år, hvordan god dømer. Her det Guds år som dømer. Paulus hei møgnøyden i Korint at høtt og akkur døylemal sunna middelen så fører til ein veraldligan dømstøl. Han spyr der ikke så frever til middelen at han kan døma og i malen og middelen brauer og brauer. Så han tilstoler dem til at
känna rättvis och då att döma rätt och kunna döma. Bönlös döma mellan bror och bror tar det vara och mal. 4 Korint 6. Vad är näkar av tyckon, hävande en søk med en nøron, færa ui ratten framme for hinnom euratviso, og ikkje framme for hinnom heilavo. Hvor færa det ratten framme for hinnom euratviso? Færa heldre ratten for hinnom heilavo. 24 mans her, og høyra mali, og gjer en urskur, og en nyrstøvo, om et ting, såleis og såleis. Vid at det ikke at hinner høylav skulle døme heimen, da sier Jesus at hans 12 lærersvenner skulle sitte av 12 domstolen og døme Israels 12 atter. Lærersvennerne kommer døme Israel. Vid at det ikke at vi skulle døme enklar, nei, vi skulle døme, verstvei. Vid at det ikke at hinner høylav skulle døme heimen, og om heimren skal være dømter av tykkun, det tid avverdig at døme hinner minstu sætjer? Vi skulle døme heimen. Kunne vi så ikke døme at minstu sætjer? Hvor kunne vi ta? Annars var ikke skilja okkur. Vers 3. Vet at det ikke at vi skulle døme enklar, hver mykje meira ting som tilhøyre hesson løyve. Da vi skulle døme enklar, så kunne vi døme ting som tilhøyre hesson løyve. Men vi skulle døme rattvist. Om tid til å hava dømar om ting tilhøyrande som løyve, setet høyre døma som minst omhyllende i kyrkjene. Talet tikkum til skammar. Det så at, sagt du, talet tikkum til skammar? Det måste du ikke. Jeg har mengan tala kjeldefalsen til skammar. Kvoi? Du tar en skam. Det aller fleste av dem. Det så lavvøyg, det en larrande fretrett hjørne. Det aller fleste av dem. Kjenner ikke Guds ord. Kjenner bare anker ting. Kjenner bommene, kjenner fløtan, skumme. Men kjenner ikke læro av nøkkelslei. Det fleste sier, kanskje anker jeg vet ikke. Talet tikkum til skammar, det så at det ikke ein viser med vår tikkara mittlun? Nei, ikke ein som skal være føre for at døme mittlun brøversynar. Ikke ein. Det burde være. Men brauer fer ur ratten vi brauere, og ta framme for ta man vantrykvande. Så det også nett her, jeg kunne sia om til dømes heina opp i skårene at han et helvetes baden. La meg si at her vi til, du tryggvandig og ikke du var suttja til, så du starhamrande blindur. Starhamrande blindur. Hvis du ikke du var suttja til at hatt et helvetes baden. Og de som ikke tår å si det, de bengen om sitt egna skinn. Han hertekur landet, infiltrerar og dolkar alt landet som det Ja, ta har jeg og kusser nok uimer til at bare si at det akkurat som det Hatt et helvetesbad. Hans navn stender ikke i Lufsens bok, det jeg legger halsen nye for det. Hatt du i blotchen? Det da en lysande. Jeg kan han så ikke være flest, jo han kan, hvis han så dydsligane bønner god om nei og eimøygelse. Men hatt det stolt bræse, hersvøyra, satans baden tverstur uidjøgn. Hvordan babsa læran kan framløya ringast og satanistar i landen, ta mer et mysterium. 8 fiskaner og i framsøkne her som satans flotjenon, ringast av satans flotjenon og i landen, 8 fiskaner her, fløyre av dem, og ta leks bare treat, det baptister.
Nukur Belials bøtt ned dit. Johannes 6:24. Døme ikke samsvarende vi utkjøndene, men døme rettvisan døm. Vi ikke dømere nu, men vi må være vaksen nok til å sige og døme og sige hver for okkara part marsjeganger og kunne sige det og kjenne en brauer fra en falsk brauer. Kunne vi ikke til, så kunne vi bare pakke sammen. Så vi da vi ikke nekka som helst. Alt bare, alle bare Guds bøten, og det er vi ikke. Det er vi ikke. Matteus 6. Så kommer vi til det kjente stikk i Matteus 6. Jeg ofte tås om dette før, men for jeg det slangt mer og jeg anlider at jeg er fordømende og alt dette her. Jeg sier om heine og skåren at han er et helvetesbaden, tog at de elsker førjer, kvant han øyneste føring, og jeg ønsker ikke at heine og skåren skal fra til helvetes, men som han brastne herda i satans tænare han nå han et helvetesbaden, skulle han døy nå før han vurst nye til helvetes. Det tror jeg sier vi alt førja land, det tror jeg dodja vi har sagt, og skulle standa framfor Guds trøvno, og ikke god i egene. Sier du det? Ja, det måtte jeg sige. Så mye suttjande gjør du med, og så mye elsker i mitt land. Det måtte jeg sige. Forstandet her inn i kjeltene, de kan blinde og hoppande, dansande nisser. Matteus 6. Døm ikke, at tid veri ikke dømt. Som høylt, så det en oppfordringer, en tilstolan til ikke å døme. Tu vi tu døme tid døme, skulle tid være dømt. Men du sækleiser, så kanst du ikke dømast. Og å sige om at ting hatt er så, det på en måte å døme til, men til øyne å døme om til. Gjør det Paulus til, gjør det apostlene til, hvorst gjør det til. Paulus kjente Elimas at hatt var satansbaden, og pøyke han ut, fyrir alle i hoffen her, tog satansbaden. Djevest du ikke at røntje herrens røtte veier, og så nu skal herrens hånd være ivet her, og du skal være blinder i et skøy. Ikke suttja gjørende. Og ta fettla tam iver han, og han blinder på en av veien. Paulus gjør det ikke det, Guds ande gjør det det, og vi Paulus. Peter dreper ikke Ananias og Safiro. Guds ande dreper det i jøkken Peter. Peter taler et år som dreper deg. Ja. Tu vi til døme til døme skulle til være dømt, tu vi til måte, tid måte, skal til kun at være måte, så hadde øyla alvorligt at gjøre hatt, at si, tu måste ha tingene i ordan, tøyne med inn. Og i tusen du tåsar om. Og til sammenhengig her, hvis vi leser videre. Eller hvordan vil du si av brauertøyne lett med hale ut flysene ut eia tøynen, og så i en bjaltje i egne eia tøynen? Det vil si at du kan ikke rette på en, du kan ikke si om hatt og hatt, hvis det lykker galt til deg selv. Det ganske grunden til at ånden tykker av middelen kan si noe. Du at det ikke ordan tykker av med egen, det her var bjalkar i egen, det alltid det måtte være. Det som sier man ikke noe. Ånden tår å si noe, men skal ikke døme. De tåsa som de vantrykvande tåsa. De vantrykvande tåsa såles nær. Men Guds ord sier, ta ikke døme. Døme tar rett usan døm, et edla lett å være.
Så sier Jesus her, tun hyklare. Fyrst kasta ut bjálkan ut ur egna eia tøynun, og ta skal du suttja klarligane. Jeg kasta ut flysna ut ur eia brauertuns. Her, takk her, og takk det ut, og kvar det vekk. Hatt det ikke godt, kvar det vekk. Rådde opp tja der sjálvun, leta omgang bjálka veri tunn egna eia. Takk ut tunn hyklare, kasta fyrst bjálkan ut ur tunn egna eia. Og ta skal du suttja klarlig, som i samanhengen kvært, døm til sjálvan fyrst, krev av ta sjálvan at disse tingene skulle vera rødt og rattvus og i leie til ta sjálvan, og ta du førefyrir. Jeg sier vi brauer din hett og hetta, hva som helst. Døme Paulus skriver om Alexander Koparsmy. Hei størlige steg møte åren okkara. Herren endurgjald i hånden samsvarende ved hans versk, som var det kusse i møte evangelien. Og kusse kom til endurgjald i å være? Daumur. Så Paulus kjente jo Guds brat fra Satans batne. Og av seg gav han opp til Satan. Og be Herren endurgjald at de samsvarende ved hans versk. Han ikke slinker i valsen til Paulus. Han var 100% rett om meg. Kom nu iver 100% og stand rett om meg. Og radje det kun ur framsøken. Framsøken arbeid 4. Vojing av reivarun farjon. Som en anstykt i Herrans eion. Han fremste flokker for hva tøy vi vujkur. Paulus hei et møgnøyden i Korint at han hadde okkur døylemal sunna mittlen så fører til ein veraldligan dømstøl. Han spyr der ikke så frever til mittlen at han kan døma i malen og mittlen brauer og brauer. Så han tilstoler dem til at kjenne rattvis og do at døma ratt og kunne døma. Bøgnløs døma mittlen brauer og brauer til det være okkur mal. 4 Korint 6. Vågen nekkar av tikkun, hevande øyna søke med jo nøron, færa ui ratten framme for hinnom euratvuso, og ikkje framme for hinnom høylavo. Hvor færa dit ratten framme for hinnom euratvuso? Færa heldre ratten for hinnom høylavo. 24 manns her, og høyra mali, og gjer en urskur, og en nyrstøvo, og ting, såleis og såleis. Vid at det ikke at hinner høyla skulle døme heimen, da sier Jesus at han sa 12 lærersvannar skulle sitte av 12 dømstøvlen og døme Israels 12 atter. Lærersvannerne kom å døme Israel. Vid at det ikke vi skulle døme enklar, nei, vi skulle døme, verstvei. Vid at det ikke at hinner høyla skulle døme heimen, og om heimene skal være dømter av tikkun, det tid avverdigere at døme hinner minstu sætjer? Vi skulle døme heimen. Kunne vi så ikke døme at det minstu sætjene? Hvor kunne vi ta? Annars var det ikke skilja okkur. Vers 3. Vid at det ikke at vi skulle døme enklar, hvor mykje meira ting som tilhøyre hesson løyve? Da vi skulle døme enklar, så kunne vi døme ting som tilhøyre hesson løyve, men vi skulle døme rattvust. Tid til å hava dømar ting tilhøyrande hesson løyve, setet høyre døma som minst omhyllende i kyrkjene. Talet tikkum til skammar. Det så at, sagt, talet tikkum til skammar? Det måste du ikke. Jeg har mengan tala kjeldefalsum til skammar. Kvoi? Du tar en skam, til aller fleste av dem. Det så lavvøyg, det en larrande fretrett hjørne, til aller fleste av dem.
kjenner ikke Guds ord. Kjenner bare anker ting, kjenner bombene, kjenner fløtan, skumme. Men kjenner ikke lærer av nøkkelslag. Det er flest å si, kanskje anker jeg vet ikke. Jeg taler tikkun til skammar, det så at det ikke ein viser med vår tikkere mittlun? Nei, ikke ein som skal være føre for at døme mittlun brøversynar. Ikke ein. Det burde være. Men brauer fer ur ratten vi brauere, og ta framme fyrir tamon vantrykvande. Så det også nett her, jeg kunne sia til dømes heina oppi skårene, at han et helvetes baden. Jeg la meg si at her vi til, du tryggvandig og ikke du var suttja til, så du hamrande blindur. Hamrande blindur. Hvis du ikke du var suttja til, at hatt et helvetes baden. Og de som ikke tår å si det, de bengen sitt egna skinn. Han her teker landet, infiltrerer og dolkar alt landet som det er. Ja, ta har jeg og kusser nok uimer til at bare si at det akkurat som det er. Hatt et helvetesbad. Hans navn stender ikke i luftsens bøk, det er jeg legger halsen nye for det. Hatt du i blotchen? Det er da en lysande. Jeg kan han så ikke være flest, jo han kan. Hvis han så dittelig bønner god om nei og eimøygelse. Men hatt det stolt bræse, hersvøyra, satans baden tverstur uidjøgn. Kvosse babsa læran kan framløya ringast og satanister i landen. Ta mer et mysterium. 8 fiskaner og i framsøkene her som satans flotjennom, ringast av satans flotjennom og i landen, 8 fiskaner her, fløyre av dem, og ta leks bare treat, det er baptister. Nukker Belials bøtt ned dit. Johannes 6:24. Døme ikke samsværende vi utkjøndene, men døme rettvisan døm. Vi ikke dømere nå, men vi må være vaksen nok til å sia og døme om og sia hver for okkara part marsjeganger og kunne sia det og kjenne en brauer fra en falsk brauer. Kunne vi ikke til, så kunne vi bare pakka sammen. Så vi da vi ikke nekka som helst. Alt bare, alt bare Guds bøten, det er vi ikke. Det er vi ikke. Matteus 6. Så kommer vi til det kjenta stykket i Matteus 6. Jeg ofte tås om dette før. Men for jeg det slangt mer og i anledning at er fordømende og alt dette her. Jeg sier om heina og skåren at han er et helvetesbaden, tog at de elsker førjer, kvant han øyneste føring, og jeg ønsker ikke at heina og skåren skal fra til helvetes, men som han brastne herda i satans tænare han nå er han et helvetesbaden, skulle han døy nå før han vurst nye til helvetes. Det tror jeg sier vi alt førja land, det tror jeg dodja vi har sagt, og skulle standa framfor Guds trøvn og ikke god i egene. Sier du det? Ja, det måtte jeg sige. Så mye suttjande gjør du med, og så mye elsker i mitt land. Det måtte jeg sige. Forstandet her inn i kjeltene, de kan ha blinde og hoppande, dansande nisser. Matteus 6. Døm ikke, at tid veri ikke dømt. Som hold,
så det en oppfordringer, en tilstolan til ikke å døme. Du vet du døme tid døme skulle tid være dømt. Men du sækleser, så kan du ikke dømast. Og jeg sier om at ting hatt så, det på en måte å døme til, men til øyne å døme til. Gjør det Paulus til, gjør det apostlene til, hvorst gjør det til. Paulus kjente Elimas at han hadde vært satansbaden, og han pøyker han ut, fyrir alle i hoffen her, tog satansbaden. Djevest du ikke at røntje herrens røtte veier, og så nu skal herrens hånd være i der, og du skal være blinder i et skøy. Ikke suttja gjørende. Og ta fettla ta ham i han, og han blinder på en av veien. Paulus gjør det ikke det, Guds ande gjør det det, og vi Paulus. Peter dreper ikke Ananias og Safiro. Guds ande dreper det i jøkken Peter. Peter taler et år som dreper deg. Ja. Du vet du døme til døme skulle til være dømt, du vet du måte tid måte skal til kun at være måte, så hadde øyla alvorligt at gjøre hatt det, at si du måste ha tingene i ordan tøyne med inn. Og i tusen du tåsar om. Og det sammenhengen her, hvis vi leser videre. Eller hvordan vil du si at brauertøyne lett meg hale ut flysene ut eia tøynen, og så en bjaltje i egne eia tøynen. Det vil si at du kan ikke rette på en, du kan ikke si om hatt og hatt hvis det lykker galt til deg selv. Det ganske grunden til at ånden tykker av middelen kan si noe. Du vet, det ikke ordan tykker av meg inn. Det var bjalkar i egen, det alltid det måtte være. Det som sier man ikke. Ånden tår å si noe, vi skal ikke døme. De tåsa som til vantrykvande tåsa. Det vantrykvande tåsa såles nær. Men Guds år sier, ta ikke døme. Døme tar rett og sant om, et edla lett å være. Så sier Jesus her, tøyn hyklare. Fyrst kasta ut bjálkan ut ur egna eia tøynun, og ta skal du suttja klarligane. Jeg kasta ut flysna ut ur eia brauertøyns. Her. Takk her, og takk det ut, og kvar det vekk. Hatt det ikke godt, kvar det vekk. Rådde opp tjata sjálvun, leta omgang bjálka veri til min egna eia. Takk ut til hyklare, kasta fyrst bjálkan ut til min egna eia. Og ta skal du suttja klarlig, som i samanhengen kvært, døm til sjálvan fyrst, krev av ta sjálvan at disse tingene skulle være rødt og rattvis og i leie tjata sjálvan, og ta du førefire. Jeg sier vi brauer til hett og hetta, hva som helst. Døme Paulus skriver om Alexander Koparsmy. Hei størlige steg med åren okkara. Herren endurgjald i hånden samsvarende ved hans versk, som var det kusse i møte evangelien. Og hvordan kommer det endurgjald i å være? Det mor. Så Paulus kjente jo Guds brat fra Satans batne. Og av seg gav han opp til Satan. Og be herren endurgjald at de samsvarende ved versk. Han ikke slinker i valsen til Paulus. Han var 100% rett og med. Kom nu iver 100% til stand rett og med. Og radje du kun ur framsøken. Framsøken arbeid 4. Vojing av reivarun farjon. Som en anstykt i herrans eion. Han fremste flokker for hva tøy vi vujkur. Det som ligger til det tryggvande. Og klæra det kan opp av haksta sti, haksta tindar landen og vilja styra landen.
Tid å være øynhått kongar i landet. Les kongabøkene. Her var noen feir gauer kongar til Vestna og bare. Asa, her var en gauer kongar. Da det kom en gauer kongar som gjør det som herren hva i ta, rodde han opp og breit nyer Baalstemplene og ræk sodomittarna ut og kordi onkra vonda drottning fra og ditten datten. Han tar få en gauan vittnesbord, så kom han og han gjør det kongur til at sonur tann og tann og sonur til og til. Han gjør det til som iltvær i egen herrans. Og det stender evet skriva i Guds åre. Hver halda dit var Guds bød? Hver halda dit du i Gamla testamentet? Det var folk fra Gamla testamentet i himmelen. Guds tjenare et vårt som fyllde hon i trygg og hadde alit av blåsoffre og boja etter Guds Messias og tøylukt. Abraham til dømes og David. Herren vreka i Saul, kvui? Han fyllde seg ikke. Han hørte sitt hjerte og gjør det stolt og ville gjøre det som han selv ville. Og så sier Herren vi Samuel, fær til Betlehem til Usai, og jeg har valgt meg en av sonen hans her. Og Samuel sier vi Saul, Herren funnet seg en mann etter sin egna hjerte, han har vreka til. Tekker at Jerry ber at ekkum vittnesbord. Det ligger ikke for mer at det er tryggvande. Jeg kjenner jo Guds baden fra en Belials-badene. Og det finnes folk som kallar seg tryggvande i Havn, og i Gøte og i Klaksvik. Særlig at de tror støyene. Særlig mellom babsanar. Her stinga ljautast og trøll oppsutt hødd i hesten døven. Ljautast og trøll, størst og satans unganer. Oppalder i mannhøyden. Ta færre øyne hugsa hva det er for nekka til fåst vi, hva det er for lærere, hva det er for nøye til heva her. Jeg sier ikke at papsar ikke er frelster, men gledbådskapen til pratika. Og nøyen at når jeg er frelsen og alt det her, hva skal du skal bare komme her ordnet her, ordnet ballettene, og så er du bare du vet. Ja. Og at hoften. Samme skyldig at hoften. Gjør så vel. Og i framsøkende bor Satan. I framsøkende politikken bor Satan. Og i stevneskra framsøkende floksens bor Satan. Innløsende. Og i åttafiskun framsøkende floksens bor Satan. Og i tøyme blind og babson som færre på i framsøkende bor Satan. Og kjemur framsøkende fram med at vekser tann flokkren iver til et avløye, så brøydest framsøkende til ætsøkende. Kanst du bøka? Sleppa til devilrenda patje fram med at, så vil det førjar avkristne her. God ur tjausansen, krosseren av fladjen og reivaroi av hver hjørne. Og hver kyrkjo. Reivara signing og hver kyrkjo. Det kanst du bøka. Og så færre babsar på i te. Alls. Tid er det devilrent, starblind, satans pakk av vei i helve. Vent det om. Tætje vi munnar avværing med en tøyan er. Amen og amen. Et annet ting som jeg husker om i jar, var så to hever, vi bygger en land der vi velger okkara løyarar. To hever en stemme, og to hever, tun stemma er tun mening, og det som to vilt skal hente i fargen. Hvis to veler en politikere som stolar reivarøye, sodomia, som vi gjør i Norden, sodomier, og sodomitta signan i røver, og drape av tommen avfødde bøtnen i røver.
Det vil säga Axel Johannesen, omkring sånn bjølg, omkring sånn kommunistiskan, reivrendan, satanistiskan bjølg. Det bare øyn, det er mer enn annet hver som så, det var vel. Altså, Javnarflokkeren, Framsøknarflokkeren og Tjøvelsflokkeren, det tror ikke satansflokkar. Det er myrskursins politikker. Kjem til fra med så ble førjar til snakk om teokrati. Førjar vi et satanskrati. Det skal jeg ikke om, altså. Det skal jeg helt ikke om selv. Det er det du ser månen. Det er det du ser månen. Øretviser som er valgta. Hvis du to velger du en avgodlig politiker som tryggvante, så det en pletterat her. Og det har vært en synd, den synd de gjør de iver atlum førjun og tøyna navnet da. Rokningen vil føre til tøyn, tøver krauter. Blaue som er ta av fosterøyengar laknunun ut av landsjekrusen som suga avfødde bøtten ut av mammanen. Ta blaue vil av tøynen hånden, tøyn blinda, babsa, nissa. Det er reivrenda bakk. Det er helvetes bøtten.